Algebraiske uttrykk. Vi skal se på noen algebraiske uttrykk der vi summerer to tall, to like tall, og det blir 2a. Vi skal også summere to forskjellige tall, a pluss b, og det er det samme som b pluss a. Med andre ord, rekkefølgen betyr ingenting. Dette betyr at vi for eksempel har 7 pluss 3, det er det samme som 3 pluss 7. Så for plussoperasjon, altså multiplikasjonsoperasjon, så spiller ikke rekkefølgen vi adderer tallene på noen rolle, og dette kalles den kommutative lov. Når vi har minus foran, så må vi passe på. For da ser vi at, kan vi tenke oss at det står en usynlig pluss her, og minus og pluss gir minus. Minus og pluss gir minus. Her er det det samme at det står en usynlig pluss her, kan vi tenke oss, og da blir det minus og pluss gir minus, og minus gir pluss. Fordi vi husker reglene, pluss multiplisert med pluss, det gir pluss. Minus multiplisert med pluss, gir minus. Pluss multiplisert med minus, gir minus. Og pluss multiplisert med pluss gir pluss. Altså miksen gir minus. La oss se på et par konkrete eksempel, og her vi skal legge sammen ledd. Og her ser vi at vi da må legge sammen ledd som er lik eller av samme familie om du vil. Så her har vi AB, og da har vi også der. Så da har vi AB minus 5AB, og her står det egentlig en usynlig ener. Så 1 minus 5 blir minus 4AB. Minus 3A har ingen brødre, så den blir stående alene, den kan vi ikke gjøre noe med. Men B har 1 pluss 4, så blir 5. I det siste eksempelet så skal vi se her at vi må løse opp parentesen. Og da står det en minus her foran hele dette uttrykket, og da må vi passe på av følgende grunner. Minus og pluss gir minus, minus og pluss gir minus, og minus og pluss gir fortsatt minus. Så da har vi løst opp parentesen når vi har kommet hit. Så må vi samle dem som er i samme familie, A og B i dette tilfellet, 3 minus 1 er 2. Bjørnar, 1 bjørnar minus 2b blir minus 1, og c-en er ene barn, så den blir stående slik. La vi se på et par viktige parentesregler. Her ser vi at det er a gange det uttrykket her, og da skal a-en ganges med den, og i tillegg med c. Med andre ord, a-en skal ganges med alle ledda inni her. Så hvis vi har et annet eksempel da, så kan det for eksempel være x, y pluss z, så blir det x gange y, så er det pluss, x gange z, for da blir det den gange den, så blir det x gange z. Den her er litt mer komplisert, men i prinsippet er det samme, nemlig at a-en skal multipliseres med både den og den. Slik at da får vi a gange c, som er her, og a gange David, som er der. Så tar vi neste omgang, så tar vi b gange c, og b-en skal også ganges med den siste her, David, som blir b gange c, som er der, b gange d, som er siste leddet. Som en huskeregel kan vi huske på at det er to ledd der og to ledd der, og da får vi totalt fire ledd på høyre siden.